Da står jeg her med Mia Johannessen Bakke. Hvordan oppsummerer en 4-2 mot Kongsvinger? Nei, det er kjempegodt å få første seier. Jeg føler vi første omgang er litt sånn rotete. Vi har nok en del av kampen, og så har de litt. Og så klarer vi å komme oss inn i kampen og gjøre det vi har øvd på trening, og da setter det. Du skåret vel også et mål i dag. Hvordan var det? Nei, det var veldig kjekt. Det var jo et veldig bra cornerslag av Anna, så det er nå bare å sette han. Hva er den store forskjellen på denne kampen kontra kampen sist? Nei, altså nå har vi mye mer ball. Vi tør liksom å spille, og så føler vi har masse energi, og det hadde vi i greierkampen også. Og vi tør å gå i dueller, tør å styre spillet og masse bevegelse. Hvordan er det med masse folk på tribunen? Det er jo god stemning i dag. Det er veldig kjekt, og det gir jo masse energi til vi som spiller. Og, ja. Er det en godkjent sesongstart eller med 3 poeng på 2 kamper? Ja, jeg synes egentlig vi spiller en ganske bra kamp mot Grei også. Vi ligger jo masse i forsvar, men vi klarer liksom å holde med. Og da er det i hvert fall veldig godt å få denne 3 poengen nå. Men hva er det som blir sagt i pausen når en har så kontroll, og, men en leder står faktisk bare 1-0 selv om en har full kontroll på kampen? Nei, vi snakker jo om å holde energien og liksom ikke dette ned. Tørre å spille, få flere mål, og så litt opp med trøkken og kommunikasjon og sånn. Hvordan ser du straffesituasjonen? Er det straffe, eller? Det er litt vanskelig å si. Jeg så ikke så veldig godt, men... Nei, jeg vet ikke helt egentlig. Det ser ut som litt at det er straffe, men at hun er på ball også. Men vanskelig å si. Hva synes du om sesongstarten for din egen del? Jeg synes den har vært grei. Kjekt å spille når det blir sånne kamper med mange mål, og at vi har masse ball, så jeg føler jeg får bidra litt. Men så får vi bare se resten av sesongen. Nå er det tur til Oslo og Vålerenga 2. På Intility. Hvordan blir det? Nei, jeg skal ikke være med, men det blir noe trøkk, håper jeg, og jentene leverer vel. Skal du på landslagssamling, eller? Ja, jeg reiser nå på tisdag. Hvordan blir det? Nei, jeg håper at det blir veldig kjekt. Det er jo alltid kjekt å bli tatt ut på sånne samlinger, og veldig godt når det, liksom, det har vært skadet lenge. Så ja. Nei, jeg kan oppsummere med at det er en kamp der vi gjør ganske mye bra, synes jeg. Første omgangen er vi ganske godt fornøyde med, synes vi står godt i bana igjen, litt sånn som mot grei defensivt, og synes jeg vi tar et steg i riktig retning med ballen i dag. Vi tør å spille, vi har relativt god kontroll, synes jeg, selv om vi kunne ha vært enda mer truende, det vil jeg si, men absolutt en bra første omgang, og så blir andre omgangen litt sånn frem og tilbake, litt krig, men det står vi ok i til slutt, så totalt sett en bra prestasjon av oss. Er det spillere som står frem, eller Njøsgaard har jo 2 mål i dag, hun synes det var veldig god, men hele laget også står frem? Ja, først og fremst så synes jeg det er laget som presterer godt, altså at vi står i lag og gjennomfører kampen i lag. Njøsgaard har 2 mål, så hun skal ha bra kred for det, det er veldig, veldig bra, men jeg synes det er laget som gjør at vi vinner den kampen her. Vi er samlet i det vi gjør, og det er bra. Hva blir sagt i pausen? En slipper jo Kongsvinger ikke til en eneste sjanse før pause. Nei, vi ønsker jo å se mer av det samme da, i andre omgangen. Det er jo det vi er enige om. Vi ønsker å justere oss litt på noen ting. Vi ønsker å være litt mer truende mot dem med ballen, blant annet at vi kanskje hadde vært litt tidligere inn bak dem, men andre gangen blir litt annet enn den første, så vi står godt i det kampen krever av oss, og rolig land til slutt, så det er bra. Hvordan ser du serieåpningen nå? Det ble jo tap sist og en seier i dag. Er det godkjent, eller? Ja, du kan jo si at det er godkjent sånn sett. Vi skulle gjerne ønske at vi hadde suttet her med i hvert fall 1 poeng til sånn, i utgangspunktet, men vi er absolutt ok fornøyde og viktig å komme i gang med å ta poeng her i dag. Nå er det ny Oslo-tur til helgen. Da er det Vålerenga 2. Hvordan ser du på den? Nei, det er en veldig tøff motstander, det er ingen tvil om. Og det vil bli en helt annen fotballkamp. Det er
enn det var i dag igjen, så vi får forberede oss så godt som mulig der, og så må vi være klare til å gå skikkelig i krigen hvis vi skal ta med oss noe derifra. Det er ingen tvil om. Hvordan ser troppen ut? Troppen ser bra ut, den. Vi har litt småskader og sånne ting som alltid vil skje, men vi har fokus på det, dem som er klare og dem vi kan bruke til neste helg, og så får vi se om det er noen som detter inn og blir klare til den kampen. Jeg vil si det er en kamp der vi skaper masse sjanser, vi slipper ikke til så alt for mye imot heller. Og vi har spillet største delen av kampen, men var litt rot i begynnelsen av første gang, men så kom vi oss betraktelig. Hvordan er det å stå bakerst der? Jeg føler meg egentlig veldig trygg med forsvaret framfor. Jeg føler vi gjør en god jobb og hindrer at det kommer inn legg og sjanser, så jeg føler egentlig det er ganske trygt å stå der bak. Hvor viktig er det å slå tilbake et tape sist i Oslo? Nei, det er veldig viktig selvfølgelig. Vi gikk på en liten smell der som vi helst skulle unngått, så derfor er det veldig godt å nå komme i gang med seier og 3 poeng. Og spesielt nå på hjemmebane også. Hva tenker du om straffesituasjonen? Var det straffe eller? Nei, jeg synes at Chris er fint nede og er ikke i nærheten av spilleren en gang, og hun dette. Så jeg synes ikke det er straff i det hele tatt. Og så er det bra med folk på tribuna i dag. Det er kjekt. Det er veldig gøy. Det er alltid gøy med masse folk på tribuna, og saftkokeranslaget ligger på stemning og veldig gøy. Ja. Nå blir det ny Oslo-tur til helge. Da er det Vålerenga 2 og Intility. Hvordan blir det å møte deg? Jeg tror det blir veldig gøy. Vi gjorde det jo bra forrige kamp, så satser på at vi gjør det like bra som vi gjorde forrige gang vi møtte deg. Så satser på at det blir en god kamp med masse mål forhåpentligvis. Er du fornøyd med sesongstarten nå etter 2 kamper, eller? Ja, så selvfølgelig skulle vi hatt litt mer poeng. Vi skulle jo helst hatt poeng forrige kamp også, men alt i alt en grei sesongstart. Men da gratulerer jeg med festfotball i dag og håper på jubel i Oslo neste helg. Ja, takk.